naturligheten du bringer inn I dansen og at du også klarer å være maskulin samtidig som du har noe feminint også eller ikke feminint, men mykt. Ni. Det hyggelig da, og jeg synes det kjempegøy. Jeg føler liksom at jeg har litt tak på det. Takk for I går. Takk for I går. Nok en gang gratis. Takk det samme. Gratulerer. Cha-cha til den, ja. Jeg digger låta. Jeg var veldig fan I 2006. Når det vant, så ja, jeg synes det en veldig kul låt, altså. Jeg synes egentlig det var en veldig rar sang som vant Grand Prix. Den jo dritkul. Det blir ikke så veldig mye sånn tungerekking I programmet. Ikke. Det blir ordentlig... Hareball. Hareball. Da dansegulvet klart for Atle Pettersen og Marianne Sandaker for deres cha-cha-cha. Ja. Finnes det en dans du ikke behersker? Det det, ja, nok, men nå var jeg på hjemmebane, men jeg låt og... Jeg fikk tunge til og med. Fy! Thor. Herregud, dette ikke mye feminint. Du så mandig og maskulin, du så over bena dine. Og til Yngvar på bakrommet, den mannen har ikke vært på herda enda I Skal vi danse. Du så over bena dine, vekten I forfoten. Jeg så ikke en gang at du var på herda dine, og du sterk I rytmen. Kjempebra. Tusen takk. Dette her altså du så dynamisk I alt du gjør. Og dette dynamitt, altså. Det skikkelig trøkk hele veien. Ja, litt sexy. Og Eller spør du meg? Ja, deg. Svar da, Trine. Han en veldig kjekk kar. Sånn. Sånn. Veldig bra. Ikke sant? Tenk at jeg skulle gjøre det sånn, du. Det veldig bra. Men dansingen din, den super, og du leverer I dag også. Helt fantastisk. Karianne, du skal få lov å komme med en kommentar. Ja, og I tillegg til alle de superlativene du allerede har fått, så fører du også Marianne, og det innmari kult å se at du gjør det I program nummer 4, for det ikke lett, altså. Så det knallbra. Thor har en liten kommentar til. Nå må du bare ikke sovne når du kommer tilbake I studiet I morgen. Du må jobbe videre. Det flere bak deg som trøkker på. Yeah. Det klart at Atle og Marianne ikke skal sove etter dette her. Vi gir dem et stor applaus. Ja, her dommerne virkelig over seg av hva Atle får til I en cha-cha-cha. Han har ikke vært på helen I det hele tatt, sier Thor Fløysvik. Og I tillegg så fører han Marianne I program 4 I en cha-cha-cha. Og så har han med seg personligheten sin. Rockeren med også I denne cha-cha-chaen. Maskulin som bare rockeren.
Ja. Du verden, du verden. Ja. Trine sier at du sier at du en kjekk kar, og Tor sier du sexy. Det flotte kommentarer å få. Det helt fantastisk. Pluss at du får bli skamros for dansen deres også, da. Det kjempegøy. Det veldig mye frustrasjon i de trinene vi gjør, så det veldig gøy å få uttelling når man jobber så hardt som vi gjør. Ja, det helt klart det det. Ja. I forrige uke så var det Ku i tunnelen, og nå var det Hard Rock Hallelujah. Ja. Det noe, har de sangene noe til felles? Nei, ikke helt at det egentlig. Her Kua, her Men du sa tidligere at du digget begge deler, da. Ja, jeg gjør det. Så du digger både Knudsen og Ludvigsen og Hard Rock? Ja. Det stor avstand mellom det. Det stor avstand. Ja. Det viktig med å ha god bredde. Du har alt. Du har alltid etende, du vet du. Ja. Ja. Da lurer jeg på om det noen der ute som kan sette over til dommerne. Selvfølgelig, Numme, mine damer og herrer. På en skala fra 1 til 10, her dommernes poeng. Trine Deli Kleve. Jeg har holdt den igjen, men nå kommer den, Atle. 10! Tor Fløysvik. 9. Marianne Stensen Gulliksen. 9.